Hei, jeg heter jo da Svein Roar Jonsmyr, som Sigbjørn har presentert meg som, og jeg altså da leder av NK215, sammenkobling av IT-utstyr, som utgir NEC 700-serien, og vi har også hånd om litt andre standarder. Samtidig så jo min arbeidsplass et nasjonalt kommunikasjonsmyndighet, og som representant for de, så må jeg da ivareta myndighetenes krav. Selve myndigheten delt opp i noen funksjoner, funksjonsbasert, og som teknologi, konkurranse, sikkerhet og beredskap og spektrum. Vi en del ansatte også, og sånn, og vi har hovedkontoret vårt i Lillesand. Skal ikke si særlig mer om oss her, men vi jo da lovgivere innenfor alt som dreier seg om elektronisk kommunikasjon. Og dermed så kommer jo våre krav til bruk av standarder inn. Jeg kommer litt nærmere inn på det, for temaet mitt i dag, det jo rollen mellom myndigheter, standarder og eventuelle private avtaler som gjøres. Så det jeg kommer til å presentere, det vil være en litt blanding av myndighetshatten på, litt av standardiseringshatten på, og så det jo andre avtaler ute i markedet som også fullt lovlig å etablere. Jeg skal gå litt gjennom lovverket forenklet. Jeg skal ikke bruke mye tid på det. Vi er underlagt kommunal- og moderniseringsdepartementet. Vi forvalter da ekomloven. Vi forvalter ekomforskriften. Vi har en ekomlov i dag som begynner å bli noen år, og en ekomforskrift. Det kommunal- og moderniseringsdepartementet som premissgiver for innholdet der. Der vi en rådgivende part i utarbeidelse av dette lovverket. Det vil i løpet av dette året, begynnelsen av neste år, kommer ny ekomlov, ekomforskrift. Den på vei til Stortinget, men i og med at det departementet som håndterer det, så må Stortinget for behandling. Så i ekomforskriften i dag, viktig for dere som arbeider i markedet, så de såkalte pliktsubjektene. Det ekomnetteier, og det installatør. Det som mangler i forhold til DSBs lovverk, for det som jobber da under det regelverket også, det det som prosjekterende. Det har vi ingen lovverk som vi kan rette imot, noen hjemler. Så det er da foreslått innført i ny ekomforskrift når den nå kommer. Og det forslaget er akseptert av Kommunal- og moderniseringsdepartementet, og vil antageligvis da komme da på samme tid som vi da omtrent får ny ekomlov. Så det for så vidt bare å forberede seg på at prosjekterende da også vil ha et ansvar overfor ekomlovverket. Vi har en elsikkerhetsforskrift, fordi at vi elsikkerhetsmyndigheten innen ekomnett. Dere som jobber under DSB kjenner godt til elsikkerhetsloven FEL-HFF, som da gjør unntak for ekominstallasjoner. Så for å håndtere elsikkerhet til ekominstallasjoner, så det vi som da har lovgivende myndighet. Vi har også da en EMC-forskrift. Den baserer seg på samme direktiv som EU-direktiv fra 2014, som det som DSB har. Så både her har Nkom og DSB to forskrifter, litt forskjellige ordlyder, men de har samme basis i samme EU-direktivet. Og for dere som da jobber under maskindirektivet også, så gjelder de samme EMC-kravene i maskindirektivet. Maskindirektivet jo da delt mellom DSB og Arbeidstilsynet. Så har vi fribruksforskriften. Her det mange av dere som arbeider under, kanskje uten å vite det. Her vil alle produktene som dere setter i drift som trådløst bredbånd, altså Wi-Fi, eller X-komfort, eller andre typer tjenester som trådløse, det utstyret det faller inn under denne forskriften. Og den forskriften viktig slik at
utstyr som produseres innen den kan fritt omsettes I markedet, og vi gjennomfører da stikkprøvekontroll av dette utstyret. Forskrift om EØS-krav til radioutstyr, den veldig viktig I også fordi at her kommer de kravene som radioutstyr, altså utstyr med trådløst grensesnitt, de kravene kommer inn under den. Og det der handler for eksempel, skulle vi ikke snakke om IC-lader I dette foredraget, men her faller den inn I og med at den har trådløst grensesnitt. Så det er hoveddelen av de lovene som man trenger å forholde seg til. Sett sammen så under reklamen her nå, så disse lovene her, de resulterer da I at vi har en autorisasjonsforskrift, og som myndighet for ekominstallasjoner, så krever vi da at de som arbeider innenfor dette området har autorisasjon godkjent fra NKOM. Og vilkårene for det ligger jo da I denne forskriften, og det antar jeg ganske kjent for veldig mange. Så litt fra sidelinja, så må jeg nevne den nye bredbåndsutbyggingsloven som kom 1.7.2020. Den griper inn I dette som heter passive føringsveier for fremføring av bredbånd. Altså det passive fremføringsveien for bredbånd, ikke kablingen. Og det er litt interessant, og det noe av det som danner grunnlaget for dette foredraget. Den peker igjen til ekomloven, så ekomloven vil være styrende for den. Og da det en hjemmel I forskriften som sier at vi godkjenner kvalitetskravene så lenge man bruker relevante forskrifter eller tilsvarende. Og legg merke til eller tilsvarende. Det mulig å ikke bruke standard, men da må du selv dokumentere at det du har gjort minst like bra eller bedre. Da påvirker det en dokumentasjonsplikt. Så det lov å fravike standard. Men du må selv dokumentere det. Når vi da fører kontroller, så bruker vi NEXT 700-serien som underlag for kontroller. Og det betyr at det som skal være gjort, bør være minst like bra som den NEXT 700-serien beskriver, eller tilsvarende. Eller bedre, unnskyld. Og det vår hjemmel I dataparagraf 9.5 I ekomforskriften. Det vil si en ny ekomlov, så vil denne være flyttet fram flere hakk. Men da til grunnlaget for noe av foredraget, for det som kommer fra EU nå, det noe som heter bredbåndsutbyggingsloven. Denne loven skal bidra til kostnadsmessig reduksjon på fremføring av bredbånd på det såkalte last mile. Og det et fokus som EU har for at vi skal få bredbånd til de fleste sluttbrukerne her I landet. I Norge så har vi 95% dekning av de som kan få 100 megabit, så vi kommet ganske langt I det området. Det en relativt gammel direktiv nå. Loven kom noen år etter at direktivet kom. Men det omfatter ikke bare stolpekurser, som mange assosierer med, men det elektrisitet, det gass, det vann og avløp, det alle som driver med tjenester, flyplasser og så videre, alle som kan ha noe infrastruktur som kan fremføre bredbåndskabel, det omfattet av denne loven. Raskt gjennom hovedtrekkene, vi skal ikke ta denne loven, men det innledende bestemmelser. Loven sier noe om krav til tilgang til og informasjon om fysisk infrastruktur. Det ingen kabling. Man sier noe om samordning og informasjon om bygge- og anleggsarbeider. Altså med andre ord, har du planlagt et bygge- eller anleggsarbeid, så skal dette her registreres I denne ekomportalen som jeg kommer tilbake til. Det betyr at de som interessert I å være med I prosjektet, de skal ha tilgang til opplysninger om hvor prosjektene skal settes I gang. Så det kapittel 4 som da sier noe om fysisk infrastruktur I bygninger. Og da spesielt paragraf 13 etablering av fysisk infrastruktur I bygninger som interessant for oss. Og oppsummert så kapittel 6, sentral informasjonstjeneste. Her skal man kunne hente da informasjonen om passive fysiske infrastruktur I hele landet basert på de som har tilgjengelig slikt. Så kommuner, fylkeskommuner,
nettselskap, Telenor, Viken Fiber, andre operatører må rapportere inn hva de har av passiv føringsveier til fremføring av bredbånd til oss, slik at det skal være offentlig tilgjengelig I denne e-komportalen eller den sentrale informasjonstjenesten da, som vi har. Det hovedtrekkene, så skal jeg ikke si, bruke noen tid på tilgang til fysisk infrastruktur, eller det være med I litt I forutsettet, men det noen unntaksbestemmelser som verdt å merke seg for de som sitter på den type tjenester, som kan gå på for eksempel teknisk egnethet, plassbegrensninger og så videre, så det visse vilkår da, for å fravike det å gi tilgang da. For de som vant til stolpekurser og så videre, så har vi jo allerede en fellesføringsavtale som har fungert og gjort oss vel i mange år. Men så det kapittel 4, fysisk infrastruktur I bygninger, som veldig interessant. For der står det nemlig at et nytt pliktsubjekt har kommet inn. Tiltakshaver. Hvem tiltakshaver? Jo, det den som skal sette opp bygget, som setter navnet sitt I plan- og bygningsloven og får godkjent oppfølging av et bygg. Så det et nytt pliktsubjekt som har vært utenfor ekomlovens sfære, og som vi også da må håndtere. Det de som skal sikre at alle bygninger som skal oppføres, eller som gjennomgår større renoveringsarbeider, definisjonen der ligger I plan- og bygningsloven, og hvor det normalt oppholder seg sluttbrukere, de skal være klargjort innvendig med fysisk infrastruktur og framføring av høyhastighetsnett frem til nettdekningsrisikoen I anfor ekomloven, så videre. Så det noe av den basisen som jeg kommer til å snakke mye om nå, at bygningene skal være forberedt for bredbånd. Bygninger og boliger skal være forberedt for bredbånd. Tiltakshaver skal også sikre at de bygninger med flere bruks- og eierskapsseksjoner som oppføres skal ha et tilkoblingspunkt. Det tilkoblingspunktet det den samme tilkoblingspunktet som vi allerede definerte I ekomforskriften paragraf 9.1. Så det på en måte sammenfallende med lovverket for kabling også I ekomforskriften. Så det noen unntaksbestemmelser, bare understreket en av de, det fritidsboliger. Så kan man jo alltid stille spørsmål om fritidsboliger burde vært unntatt, men der det slik at det forslaget fra EU det ble beholdt. Og da, hvordan influerer dette på vår verden da? Så jeg lagde en liten figur. Til venstre så ser vi ekomloven og bredbåndsutbyggingsloven. Der ligger de to. Hvis du ser fra toppen til høyre, tilknytningspunkt for el og ekom, så kjenner sikkert noen den titlen også. Skal komme nærmere inn på det. Og bak det da som den prikka linja som definert som husvegg, så har jeg laget en oversikt over en installasjon I en bolig. Og det betyr at tiltakshaver, det nye pliktsubjektet vårt, ansvarlig for fremføring av føringsveier. Og hva han da ansvarlig for? Jo, han ansvarlig for at det ligger en føringsvei mellom tilknytningspunkt for el og ekom og det ekomskapet, eller ekomplassen, som inne I boklin. Han vil være ansvarlig for å fremføre føringsvei til der hvor en ruter, wifi-enhet og så videre skal plasseres. Det kan godt være samme sted som ekomskap / plass. Han vil være ansvarlig for å fremføre føringsveier til de enkelte stedene hvor man kan terminere da en ekominstallasjon etter standard. Så det betyr at uansett om man har en kablet installasjon eller ikke kablet installasjon I boligen, det ikke noe krav til at det skal være ekominstallasjoner I en bolig. Det et fritt valg man gjør. Men har man gjort valget, så kan man velge trådløst eller kablet, det kommer jeg nærmere inn på. Men boligen skal være forberedt for med passive føringsveier. Passive føringsveier, det normalt å tenke rør I en bolig, men det kan selvfølgelig være andre løsninger som definert av tiltakshaver. Da må tiltakshaver definere, for eksempel fotlist, taklist og lignende. Så det oversikten over bredbåndsutbyggingsloven. Da ser vi NEC 399, bruker man den. Så ivaretar man jo allerede det kravet. Hvis man da bruker NEC 700-serien, så ivaretar man jo på en måte innholdet I den. Så da det forberedt for å bruke disse to standardene I en ny bolig som settes opp. Eller en renovering som også omfattet. Så dette henger litt sammen.
Så vi har bare vise at vi har en FAQ-side, for jeg kommer til å relatere de neste temaene til våre FAQ-sider også, slik at dere blir vant til å lese det. Og i presentasjonen min så vil da ID-numrene stå på de enkelte lysarkene. Fordi, hva krever man da av en boliginstallasjon? Jo, vi har først en definisjon på det som er rom. For man sier i NEC 700, altså i delstandarden 5003-4 for bolig, i punkt 4851, så sier man at antallet fordelingen av anvendelsesuttak, altså T-ord, avhengig av størrelsen og funksjonene til rommene og arealene som betjenes. Da må vi først bestemme oss for hva er rom. Det er jo en diskusjon som er ganske, ganske morsom, men vi falt ned da på at definisjonen av rom, det er de samme definisjonen som TEK 17 har. Og det er kort fortalt rom for varig opphold, som stue, kjøkken eller kombinasjonen av det, og soverom. Alt annet er unntatt fra standarden, og man trenger ikke tenke på eventuelle uttak på disse på andre områder enn de som er definert her. Hvis man ønsker det, så er det en frivillig sak. Så da vet vi hvilket rom det er som standarden omfatter. Så er det noe som i standarden som kanskje kan virke litt uheldig. Det er for eksempel hvis et rom passerer 10 kvadratmeter, som vi kjenner til. Og vi har gått inn da og gjort en definisjon og en tolkning da basert på det samme, for at hva er et større rom? For standarden sier hvert rom på inntil 10 kvadratmeter og hvert tilleggsareal på inntil 10 kvadratmeter i et større rom skal være forsynt med minimum ett TO for IKT-analyser. Det betyr at definisjonen på, kommer på 11 kvadratmeter, skal du i utgangspunktet ha to. Det kan ha noen litt uheldige sider. Så vi har gått inn og sagt det at vi definerer større rom av standarden som alle typer stuer, kjøkken eller kombinasjonen av disse. Det betyr at for 11 kvadratmeter soverom, så holder det med 1 TO. Det har vi sagt med fra NRKs side, altså NK215 har sagt det. Og fra myndighetens side så støtter vi på oss det, den arbeidet som komiteen har gjort, og vi mener at det er da en helt god løsning. Så da står vi igjen da med stue og kjøkken som større rom, som da skal ha flere uttak basert på størrelsen sin. Så er det dessverre en litt uheldig situasjon. Det er det at i merknaden så står det at for eksempel et rom på 25 kvadratmeter skal ha 3 TO-er, og den bør ha 3 KH-er. Dessverre så er det ingen grense oppover. Det er en litt uheldig sak som den nasjonale komiteen har tatt opp med internasjonale komiteen, og vi kommer til å få til en løsning der neste revisjon av standard. Men slik er det nå. Så skal vi sette dette litt sammen. Hvis vi ser bildet da, hele bildet, så har vi aktører, vi har prosjekterende, vi har myndighetskrav, og vi har installasjonen som hovedbolker. Først er tiltakshaver. Som jeg sa, i henhold til redningsutbyggingsloven, så er det nå litt et pliktsubjekt, eller denne pliktsubjekt. Så har vi installatør. Installatøren arbeider jo på vegne av kunden. Kunden er i hovedsak den som skal bo i bolig første gang, eller det kan jo være at det ikke er noen som bor i boligen, det er tiltakshaver som inngår en avtale med installatør om å gjøre en jobb. Så installatøren er en utførende på vegne av tiltakshaver eller kunde. Tiltakshaver er lovpålagt å prosjektere føringsveiene, de passive føringsveiene. Installatøren skal velge, i samarbeid med kunden, skal vi ha kablet eller trådløst nett i boligen. Det er et valg man må gjøre. Om man gjør installatøren gjør det mot kunden eller tiltakshaver, det er jo det samme. Han gjør det mot en oppdragsgiver. Hvis det gjelder kabling, så trår myndighetskravene inn. Det er krav til å bruke standarder. Ja, da må dette være sammenfallende.
For skal du utføre en kabling da, så må føringsveiene til være tilpasset de kablingspunktene som du nødt til å gjøre gjennom til standarden. Og da får du et antall anvendelsesuttak som standarden beskriver i installasjonen din. Det det man skal gjøre. Men vi kan også si at kunden velger kun trådløst. Ja, da kan man sette et trådløst punkt i inntaket og dekke leiligheten bolig med trådløst gjennom bruk av fribruksforskriften. Det en fullt lovlig løsning. Men merk dere en ting. De passive føringsveiene skal være på plass. Uansett hvilken løsning dere velger, kabla eller trådløst. Så det da noen som klarer å skape litt røre i leieren her. Det finnes nemlig noen som heter tjenestetilbydere. Det Telenor, Viken Fiber, bredbåndstilbydere og så videre. De kommer inn fra sidelinja. De har et konsept som de ønsker å selge inn. De selger inn dette til tiltakshaver eller kunder og leverer trådløst pluss et kablet IKT-punkt til TV antageligvis da. Fordi ja, det ikke stabilt nok over trådløst. Det skal ikke vi legge oss opp i, det argumentet for og imot, men det det de leverer, og hva resulterer da det i antall anvendelsesuttak? Det på en måte litt irrelevant, fordi at tiltakshaver skal ha gjort føringsveiene klare for dette konseptet. Installatøren som skal gjøre oppdraget på i henhold til det tjenestetilbyderen har sagt, skal gjøre jobben. Og så kommer da spørsmålet, som sikkert kommer i Q&A, skal man da kable i alle punktene når man ikke trenger det? I standarden, og det kommer Espen Nøyen inn på senere også, her sier standarden at kablingsinstallasjoner skal at man avtales når det skal sluttføres. Og det helt riktig. Det betyr at installatøren må gå til tiltakshaver eller kunden som har bestilt tjenestetilbyderen sier, når skal denne installasjonen avsluttes, så må man gjøre en privatrettslig avtale på det. Det vil jo anbefale i mange tilfeller at dette gjøres med en gang. Men det kun en anbefaling, det ikke krav. Så har det vært litt diskusjoner på størrelse og skap. Vi kan gå inn via det, ta med det også. Det avsatt i standard en plass, og det viktigste i FAQ-en som vi da sier, at standard setter ikke krav til et skap, men det setter krav til plassen. Og hvis plassen som reserveres via å sette inn et skap, som skal være skap, så må skapet møte kravene til distribusjonsplass som beskrevet. Det betyr at sier du at skapet skal være plassen, så må det være like stor som målene. Men hvis ikke du sier at skapet skal være så stort, så behøver det heller ikke det, ifølge standarden. Men det hensiktsmessig for all del å sette et skap som stort nok til å inneholde de tjenestene som en boligeier skal ha. Og det en plikt i henhold til standarden å vurdere. Men man kan ha denne løsningen som jeg viser nå, hvor man har avsatt en større plass, et mindre skap, hvis det behov for en mindre type installasjon. Utforming av plassen kan jo bare forklare det av det, for det noen som sier at jeg kan avsette plassen bak inntaket ved TV. Så kan du godt gjøre det, det å sette en firkant på veggen, og så kan du la alle rørene til føringsveiene komme ut der, hvis du synes at det en god løsning. Fordi at standarden sier at dette plassen, og jeg har bare gjort et lite eksempel. Jeg har tatt to bilder av to ruter, satt de ved siden av hverandre, bare for å illustrere. En rute kan plasseres i skapet hvis skapet egnet for det. En kan godt plasseres på utsida på plassen. Men hvis du da ser et snitt av dette, så kan et innfelt skap bli slik ut med en rute plassert på utsida, og rørføringene går i veggen. Det jo en ganske grei løsning. Vi kan også se på oss et skap utenpåliggende med rørføringer inn i skapet. Det jo også en løsning om det skal plasseres den bak TV-en, det litt usikker på. Og rute på utsida, eller vi kan rett og slett se for oss det at det avsettes en plass uten skap, hvor vi kabler alt ekom på denne plassen. Det det standarden sier,
Og her det da opp til installatørene og utnytte det mulighetsrommet som standarden gir. Og vi må også legge merke til en ting. Noen sier at standardene rigide. Standardene utarbeides av profesjonelle installatører, prosjekterende, de som driver opplæring, myndigheter og så videre, i standardiseringskomiteer, som jeg og du og alle dere kan være medlem av og være med å påvirke innholdet. Så dette en konsensussak som bredt forankret. Det ingen som har bestemt noen ting, det markedet selv i prinsippet som bestemmer. Så jeg anbefaler jo mange av dere som kanskje sitter og hører på, og kanskje ta kontakt med NRK, melde inn i NK215. Så har vi mer enn nok plass til dere for å være med og gi innspill til internasjonal standardisering på bakgrunn av den erfaringen som vi gjør i Norge. Ja, og her det egentlig et spørsmål som går på dette med minuskrav og så videre. Jeg bare henviser til den FAQ-en. Jeg skal ikke bruke noe særlig mer tid på det, for jeg sa det at for myndighetens side, så beskriver standarden da minimumskrav, og man kan gjøre avvik fra den standarden så lenge man dokumenterer dette her. Myndighetskrav er relevante standarder i tilsvarende. Og da det fritt fram å utfordre den standarden hvis man mener at ting bedre eller minst like godt. Så det alltid spørsmål om gyldighet og overgangsperioder. Vi har etablert Next 700-serien i sam. Hvis du tar på NK-hatten, så sier vi at Next 700-serien har fått aksept fra myndighetene om å ha en varighet på 4 år fra utgivelsesdatoen. For de som vant til Next 400, så utgivelsesdatoen den ved 1.7. normalt sett, hvert 4. år, og så gir DSB et overgangsordning på 1 år. Her kan vi ikke gi en overgangsordning, fordi at disse standardene som ligger i Next-serien, de allerede tatt inn hos NRK som enkeltstående standarder, og de vil da være gyldige når de registreres hos NRK. Og det er et viktig forskjell, fordi at Next-serien består av IEC-standarddokumenter, som aldri har vært publisert i Norge, har ikke vært kjent, og de blir først kjent når ny NEC 400 kommer ut. Så det en stor, ganske stor forskjell for de som jobber i begge verden. Hvis dere da ser inni en av delstandardene i NEC 700, så det som står til høyre der, så står det gyldigheten på de enkelte standardene hvis dere kjøper enkeltstandarder. Og det kan være jo smart det, hvis dere synes at noe av det som står i 700-serien ikke så bra som dere ønsker, men at det har kommet en ny delstandard som kan dekke det innholdet som dere ønsker å installere. Det skjer jo. Men for å slippe å forholde til enkeltstandarder, så mener vi at det å tilby den 700-serien, og den er oversatt til norsk, ikke minst, gjør at det lettere for dere å forholde dere til gjeldende krav, og det forutsigbart i 4 år hva som gjelder. Så neste utgivelse nå, det blir jo da i 2024.